Stopp! Du! Der! Følg med, jeg må si deg noe. Vet du hvordan du bruker AIDA i markedsføring? Eventuelt hvordan du kan bruke det i video? Ikke? Følg med da vel! Verden har blitt mer og mer sentrert rundt video. Du ser på en nå. Og for meg som markedsfører, så det er en veldig fin måte å kunne kommunisere et budskap og en stemning veldig mye lettere enn med bare tekst eller bilde. Hva er forskjellen på vanlig markedsføring og markedsføring basert på video? Ikke så mye egentlig. Nå kommer jeg til å age meg selv ganske kraftig her, men når jeg jobbet med gule side, altså da snakker vi telefonkatalogen, må bare prøve å komme over hvor gammel jeg føler meg nå, da lærte vi at en annonse skal dekke AIDA, altså A-I-D-A. Attention, Interest, Desire og Action. Vi måtte lage annonsene på en sånn måte at de vakte oppmerksomhet, de skapte en interesse og et ønske hos den som så annonsen. Og til slutt så måtte det være en oppfordring til handling. Altså, send oss en fax, eller ring oss, eller send et røyksignal. Du vet hvordan det er. Så da har du oppmerksomhet, interesse, ønske og handling. Litt sånn som jeg gjorde i starten av denne videoen, forhåpentligvis. Når du lager en video, for eksempel, så bør du følge de samme formlene og prinsippene. Jeg håper så vanvittig at dette er nyttig for dere. Hvis det er det, så del det med andre. Få de til å signe seg opp på nyhetsbrev, følg bloggen, alt mulig sånt. Dette har virkelig endret livet mitt. Vi snakkes plutselig, så får dere ha en skikkelig fin dag. Hei da!